I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Fred være med deg. Og med din ånd. Jeg er takknemlig over å kunne feire messen med mange av dere som i dag ikke kan gå i messe. Vi er lojale mot de forskrifter helsemyndigheten har gitt oss. Selv befinner jeg meg i karantene siden jeg kom tilbake fra bispekonferansens møte for 3 dager siden. Og pater Tao, som kommer med messesvarene, befinner seg på trygg avstand, også han befinner seg under karantene. Jeg leser denne messen for dem som er smittet av koronaviruset, for dem som lever i frykt, og jeg ber for dem som er døde på grunn av virus. For at vi verdig skal kunne feire disse hellige mysterier, vil vi bekjenne at vi har syndet. Jeg bekjenner for Gud den allmektige, og for dere alle, at jeg har syndet meget i tanker og ord, gjerninger og forsømmelser ved min skyld. Derfor ber jeg den salige Jomfru Maria, alle engler og hellige, og dere alle, be for meg til Herren vår Gud. Den allmektige Gud miskunne seg over oss, tilgi våre synder og føre oss til det evige liv. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. La oss be. Allmektige Gud, du lot din enbårne sønn bære våre sykdommer for å gi mening til vår svakhet og lidelse. Lytt i nåde til de bønner vi bærer frem for våre syke. La dem som plages av smerte og sykdom få se at de er utvalgt til å forenes med Kristus i hans lidelse for verdens frelse. Han som lever og råder med deg, den hellige ånds enhet, Gud fra evighet til evighet. Amen. Første lesning står skrevet i 2. Mosebok. I de dager tørstet folket etter vann i ørkenen. De knurret mot Moses og sa, «Hvorfor har du ført oss opp fra Egypt? Vil du at vi og barna våre og feet vårt skal dø av tørst?» Da ropte Moses til Herren og sa, «Hva skal jeg gjøre med dette folk? Det er ikke lenge før de steder meg.» Herren sa til Moses, «Gå foran folket sammen med noen av Israels eldste. Ta med deg den stav du slo på elven med, og gå. Da skal du få se at jeg står foran deg på berget ved Horeb. Når du slår på berget, skal det strømme frem vann så folket får drikke.» Moses gjorde som Herren sa, mens Israels eldste så på. Dette stedet kalte de siden Massa og Meriba, for der trettet israelittene med Moses, og der satte de Herren på prøve da de sa, «Er Herren blant oss eller ikke?» Slik lyder Herrens ord. Gud være lovet. Lytt til Herrens røst i dag, forherd ikke deres hjerter. Lytt til Herrens røst i dag, forherd ikke deres hjerter. Kom, la oss juble for Herren, rope av glede for Gud vår frelser. La oss tre frem for hans åsyn med lovsang, synge hans pris med salmer. Lytt til Herrens røst i dag, forherd ikke deres hjerter. Kom, la oss tilbe og kaste oss ned, knele for Herren vår skapers åsyn, for han er vår Gud. Vi er det folk han fører, den jord han leder. Lytt til Herrens røst i dag, forherd ikke deres hjerter. Lytt til hans røst i dag, forherd ikke deres hjerter, som på fristelsens dag i ørkenen, da deres fedre satte meg på prøve, skjønt de hadde sett min gjerning. Lytt til Herrens røst i dag, forherd ikke deres hjerter. Annen lesning står skrevet i Paulus' brev til romerne. Brødre, siden vi da er rettferdiggjort gjennom troen, har vi fred med Gud, vår Herre Jesus Kristus. Ved ham var det vi fikk adgang til den nådestand som vi nå befinner oss i, og vi priser oss lykkelige over vårt håp om Guds herlighet.
og håpet skuffer ikke, for Guds kjærlighet er blitt utgitt i våre hjerter ved den hellige ånd som vi har mottatt. For vi var ennå hjelpeløse den gang Kristus til den fastsatte tid gikk i døden for synderne. Knapt ville vel ellers noen gå i døden selv for en rettferdig mann. Jo, for et godt menneske ville kanskje enkelte manne seg opp til å dø. Men Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere. Slik gir Gud oss bevis på sin kjærlighet. Slik lyder Herrens ord. Gud være lovet. Herre, du er i sannhet verdens frelser. Gi meg levende vann, så jeg ikke mer blir tørst. Herren være med dere. Og med din ånd. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Johannes. Ære være deg, Herre. På den tid kom Jesus til en by i Samaria som heter Sykar, i nærheten av det jordstykket som Jakob gav sin sønn Josef, og hvor også Jakobs brønn var. Trett av vandringen satte Jesus seg ved brønnen. Det var middagstid. En samaritankvinne kommer for å øse opp vann, og Jesus sier til henne, «Gi meg litt å drikke». Hans disipler var gått inn til byen for å kjøpe mat. Samaritankvinnen svarer, «Hva? Du som er jøde, ber du meg, en samaritankvinne, om noe å drikke?» Jesus svarte henne, «Dersom du kjente Guds gave, og dersom du visste hvem det er som ber deg om vann, da ville det være du som ba ham, og han skulle gi deg vann fra levende kilder.» Hun sier, «Herre, ikke har du noe å øse med, og brønnen er dyp. Hvor vil du så få kildevann fra? Du er vel ikke større enn vår far Jakob, han som gav oss brønnen. Selv drakk han av den, og det samme gjorde sønnene hans og kveget.» Jesus svarte, «Hver eneste en av dem som drikker av vannet her blir tørst igjen. Men den som drikker av det vann jeg vil gi ham, han kommer i evighet aldri til å tørste mer. For det vann jeg vil gi ham, det skal velle frem i hans indre, som en evig livgivende kilde.» Kvinnen sier da til ham, «Herre, gi meg da dette vannet, så jeg ikke blir tørst mer og kan slippe å komme hit for å øse opp.» Han svarte, «Gå og hent din mann og kom så tilbake hit.» Kvinnen svarte, «Jeg har ikke noen mann.» Jesus sier til henne, «At du ikke har noen mann, det har du rett i. For fem menn har du hatt, og han du lever med nå er ikke din mann. Der talte du sant.» Kvinnen sier til ham, «Å Herre, jeg ser at du er en profet. Våre fedre tilba Gud på fjellet der, men dere sier at Jerusalem er det sted hvor man skal tilbe.» Jesus sier, «Tro du meg, kvinne, det kommer en tid da det verken er på dette fjell eller i Jerusalem at dere skal tilbe Faderen. Dere tilber det dere ikke kjenner. Vi tilber det vi kjenner, for det er fra jødene at frelsen kommer. Men den time skal komme, ja, den er alt inne, da de sanne tilbedere skal tilbe Faderen i ånden og sannhet. For slike tilbedere er det Faderen vil ha. Gud er ånd, og de som tilbør må gjøre det i ånd og sannhet.» Kvinnen sier til ham, «Jeg vet at Messias skal komme. Når han kommer, skal han forklare oss alt.» Jesus sier da til henne, «Det er meg, jeg som taler med deg.» I det samme kom hans disipler tilbake. De undret seg over at han talte med en kvinne. Allikevel var det ingen som spurte hva han ville henne, eller hvorfor han talte med henne. Den kvinnen lot vannkroken stå og gikk inn til byen og sa til folk, «Han skulle vel ikke være Messias?» Folk dro da ut av byen og kom bortover mot ham. I mellomtiden nødet disiplene ham og sa, «Rabbi, få deg noe å spise.» Men han svarte dem, «Jeg har mat å spise som dere ikke vet om.» Disiplene sa til hverandre, «Kanskje noen har brakt ham mat.» Men Jesus sier til dem, «Min mat, det er å gjøre hans vilje som har sendt meg, og utføre hans verk. Er det ikke så dere sier,
Ennå 4 måneder så er høsttiden inne, men da sier jeg det. Løft blikket og se ut over markene. Se, de står alt hvite, ferdige til å høstes. Så er den som høster alltid ferd med å få sin lønn. Han samler grøde inn til det evige liv, og slik kan den som sår glede seg med den som høster. For så vidt sier ordtaket sant når det heter at en sår, en annen høster. Jeg har sendt dere ut for å høste hva dere ikke har hatt noe arbeid med. Andre har gjort arbeidet og overtatt efter dem. Mange av samaritanerne var kommet til tro på ham på grunn av det kvinnen hadde sagt, da hun erklærte at han hadde fortalt henne alt hun hadde gjort. Og da de nå kom hen til ham, ba de ham bli over hos dem. Så ble han der i 2 dager. Enda mange flere kom til tro på ham efter å ha hørt ham selv tale. Og de sa til kvinnen, nå tror vi ikke lenger bare på grunn av det du sa. Nå har vi selv hørt ham og forstått at han virkelig er verdens frelser. Slik lyder Herrens ord. Lovet være du, Kristus. Kjære troende, dette er første gang siden palmesøndag 1843 at det ikke feires offentlig messe i vår hovedstad. Vi retter oss lojalt etter de forskrifter og råd som kommer fra våre ansvarlige myndigheter, og må derfor i praksis pålegge de troende eukaristisk faste så lenge det er nødvendig. Dette innebærer et stort offer for hele kirken, men det skjer for å forhindre alvorlig sykdom, lidelse og død. Mange av dere tar dette svært tungt. Jeg er takknemlig og glad for å konstatere det. Messen er det viktigste holdepunkt i kirkens liv, og det er et tungt offer ikke å ha adgang til den. Det går opp for oss hvilke privilegier vi har i vårt land. Vi har frihet til å feire sakramentene og til å forkynne. Messen feires ofte på mange steder og på mange språk. Jeg oppfordrer dere innstendig til å be for dem som er smittet av koronaviruset og for deres pårørende. At Gud må beskytte og bevare dem. Be for dem som lever med frykt og angst, for dem som rammes sosialt, økonomisk eller på annet vis. Og ganske særskilt, be for våre døde. Vårt håp er at vi en gang skal oppstå til evig liv hos Gud. Dette skal vi frimodig forkynne til enhver tid, men med særlig glød i onde tider. Kan vi lære noe godt av en eukaristisk faste? Litt historie. Kirken i Japan måtte på grunn av forfølgelse faste eukaristisk i over 200 år. Dåpen, det levende vann, var det eneste sakrament de hadde. De kristne i Japan visste at Gud ikke hadde glemt dem, og de levet med et inderlig håp om en gang å få sin frihet til å feire messen og de andre sakramenter tilbake. I dette perspektiv er vårt offer lett. Jeg anbefaler dere de mange japanske martyrers forbønn og å lære utholdenhet, troskap og takknemlighet av dem. For oss som tror, representerer messen og kommunionen noe sikkert. Herren kommer selv til oss med sin styrke. Han gir oss andel i sitt guddommelige og menneskelige fellesskap. Men hva med dem som lever under forfølgelse, eller av andre grunner ikke kan motta kommunionen? Kommer han ikke til dem? Lengsel er et sant uttrykk for kjærlighet. Gud lengter etter fellesskap med alle mennesker, og gleder seg over enhver som søker ham. Men Gud er ikke bundet av sakramentene.
Disse har han gitt oss fordi han elsker oss. Men hans kjærlighet stopper ikke der. Derfor verdsetter vi sakramentene så høyt, men Guds kjærlighet er enda større og når alle som vil ta imot ham. Jeg snakker her om det vi kaller åndelig kommunion. På sitt vis kommer Herren til dem som lengter efter ham. Derfor be frimodig. Vi prester feirer messen for dere hver dag, selv om dere i en tid fremover ikke kan være til stede. Men da, når den tid kommer, vil vi feire med enda større takknemlighet og glede. Vi ber sammen om en bønn om beskyttelse mot koronaviruset og for de rammede. Herre Jesus Kristus, send den hellige ånd over vår verden som er rammet av koronaviruset. Helbred med din godhet dem som er rammet av sykdom. Vern om dem som står i fare for smitte. Styrk dem som pleier de syke. Hjelp oss alle til å vende om og ha tillit til deg. Amen. Jeg tror på en Gud, den allmektige Fader, som har skapt himmel og jord, alle syndige og usynlige ting. Jeg tror på en Herre, Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, født av Faderen fra evighet. Gud av Gud, lys av lys, sann Gud av den sanne Gud, født ikke skapt av samme vesen som Faderen, ved ham er alt blitt skapt. For oss mennesker og for vår frelses skyld steg han ned fra himmelen. Han er blitt kjød ved den hellige ånd av Jomfru Maria og er blitt menneske. Han ble korsfestet for oss, pint under Pontius Pilatus og gravlagt. Han oppstod den tredje dag etter skriften, for opp til himmelen og sitter ved Faderens høyre hånd. Han skal komme igjen med herlighet og dømme levende og døde, og på hans rike skal det ikke være ende. Jeg tror på den hellige ånd, Herre og livgiver, som utgår fra Faderen og Sønnen, som med Faderen og Sønnen tilbes og forherliges, og som har talt ved profetene. Jeg tror på en hellig, katolsk og apostolisk kirke. Jeg bekjenner en dåp til syndenes forlatelse. Jeg venter de dødes oppstandelse og det evige liv. Amen. Perum sacret vini mysterium eius efficia or divinitatis constructus, qui humanitas nostra fire dignatus et spaducens. La oss be til Gud den allmektige, at han vil motta sin kirkes offer av våre hender.
Lov være for sitt navn og til hele verdens frelse. Gud, du som styrer vårt livsløp, ta imot de bønner og ofre som vi frembærer i håp om din miskunn mot dem som er syke. La oss få glede oss over igjen å se dem friske. Ved Kristus vår Herre. Herren være med dere. Og med din ånd. Løft deres hjerter. Vi løfter våre hjerter til Herren. La oss takke Herren vår Gud. Det er verdig og rett. I sannhet det er verdig og rett, vår skyldighet og vår frelse, at vi alltid og alle veiene takker deg, Herre Hellige Fader, allmektige, evige Gud. Du har foreskrevet oss en tid til bot og anger for å rense våre hjerter, slik at vi kan gjøre oss fri fra det som forgår, og få del i de evige goder. Derfor priser vi deg med alle engler og hellige, i det vi alle dager istemmer. Hellig, hellig, hellig er Herren, herskarenes Gud. Himlene og jorden er fulle av din herlighet. Hosanna i det høye. Velsignet være han som kommer i Herrens navn. Hosanna i det høye. I sannhet hellig er du, Herre. Og med rette lovprises du av all skapningen, for du levendegjør og helliggjør alle ting ved din Sønn, vår Herre Jesus Kristus, gjennom den hellige ånds kraft. Uopphørlig samler du ditt folk, så dette rene offer kan frembæres for ditt navn over hele jordens krets. Derfor står vi for ditt åsyn, og sammen med hele din kirke feirer vi ukens første dag, den dag da Kristus sto opp fra de døde. Ved ham som du har opphøyet til din høyre hånd, bønnfaller vi deg, Herre. Helliggjør ved din ånd disse gaver som vi bærer frem for deg, så de må bli din sønns, vår Herres Jesu Kristi legeme og blod. Han som bød oss å feire disse mysterier. For i den natt da han ble forrådt, tok han brødet, takket deg og velsignet, brøt brødet, gav det til sine disipler og sa: Ta og et alle derav, for dette er mitt legeme som skal gis for dere. Likeså tok han efter måltidet kalken, takket deg og velsignet, gav den til sine disipler og sa: Ta og drikk alle derav. For dette er mitt blods kalk, den nye og evige pakts blod, som skal utgydes for dere og for de mange til syndenes forlatelse. Gjør dette til minne om meg. Troens mysterium. Din død forkynner vi, Herre, og din oppstandelse lovpriser vi inntil du kommer. Derfor minnes vi, Herre, din sønns frelsende lidelse, hans underfulle oppstandelse og himmelferd, og mens vi venter på hans gjenkomst, bærer vi med takksigelse frem for deg dette levende og hellige offer. Se i nåde til din kirkes offergave. Den er for deg det samme offerlam som efter din vilje ble til vår soning. Giv at vi, styrket med din sønns legeme og blod, og fylt av hans hellige ånd, må bli ett legeme og en ånd i Kristus. Måtte han gjøre oss til en evig gave for deg, så vi kan dele arvelåd med dine utvalgte, fremfor alt med den salige jomfru Guds mor Maria, den salige Josef hennes ekte viede, dine salige apostler og ærerike martyrer, med den hellige Olav, og Japans hellige martyrer, og alle hellige som uten opphør kommer oss til hjelp med sin forbønn hos deg. Vi ber deg, Herre, la dette offer som forsoner oss med deg, gi hele verden fred og frelse. Styrk din kirke i tro og kjærlighet under dens ferd på jorden. Våk over din tjener, vår pave Frans, og meg, din uverdige tjener, over alle biskoper og prester i hele verden, og over det folk du har gjort til ditt.
Lytt i nåde til alle bønner fra dem du har villet samle om ditt alter. Barmhjertige Fader, foren med deg alle dine barn som er spredt over hele jorden. Vi ber også for våre avdøde, og for alle dem som har forlatt denne verden i ditt vennskap, at du i kjærlighet må ta dem inn i ditt rike, hvor også vi håper å komme, så vi sammen kan mettes av din herlighet til evig tid. Ved Kristus vår Herre, han som er alle gavers giver. Ved ham og med ham og i ham tilkommer deg, Gud allmektige Fader, i den hellige ånds enhet, all ære og herlighet fra evighet til evighet. Amen. På Herrens bud og veiledet av hans hellige ord våger vi å si: Fader vår, du som er i himmelen, helliget være ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. Fri oss, Herre, fra alt ondt, og gi oss nådig fred i våre dager, så vi med din barmhjertighets hjelp alltid må være fri fra synd og trygget mot all trengsel, mens vi lever i det salige håp og venter vår frelse, Jesu Kristi, komme. Rike er ditt, og makten og æren i evighet. Herre Jesus Kristus, du som sa til dine apostler: fred efterlater jeg dere, min fred gir jeg dere. Se ikke på våre synder, men på din kirkes tro, og gi den efter din vilje fred og enhet, du som lever og råder fra evighet til evighet. Amen. Herrens fred være alltid med dere. Og med din ånd. Guds lam, som tar bort verdens synder, miskunn deg over oss. Guds lam, som tar bort verdens synder, miskunn deg over oss. Guds lam, som tar bort verdens synder, gi oss din fred. Se Guds lam, se ham som tar bort verdens synder. Salige er de som er kalt til lammets bord. Herre, jeg er ikke verdig at du går inn under mitt tak, men si bare ett ord, så blir min sjel helbredet.
det som ennå gjenstår av Kristi trengsler, utfyller jeg selv med dem jeg må bære på min egen kropp, til beste for hans legeme. La oss be. Gud, du som er menneskets eneste tilflukt i deres svakhet, vis oss din kraft og kom dine syke tjenere til hjelp, så de ved din miskunn kan stå helbredet frem i din kirke. Ved Kristus vår Herre. Amen. Herren være med dere. Og med din ånd. Herrens navn være lovet. La nå og til evig tid. Og hjelp er i Herrens navn. Han som skapte himmel og jord. Den allmektige Gud, Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, velsigne dere alle. Amen. Messen er til ende. Gå med fred. Gud være lovet. Min Jesus, jeg tror fullt og fast at du er til stede i det aller helligste sakrament. Jeg elsker deg overalt, og min sjel lengter etter deg. Siden jeg nå ikke kan motta deg i sakramentet, kom åndelig til mitt hjerte. Jeg forsoner meg helt med deg. Tillat meg aldri at jeg skilles fra deg. Amen.